Velkommen. Vi har nå lært noen regler for hvordan vi skal addere to vektorer. Vi kan se på vektordifferanse. Vi har også sett hvordan vi kan multiplisere tall med en vektor. La oss se på noen eksempler. Vi tenker oss at vi har en vektor som går som slik. Det kaller vi for A-vektor. Kan vi ha en annen vektor? Det kan jo være en vektor som ser slik ut. Kaller vi den for B-vektor. Skal vi se på noen tilfeller her sånn. Vi har nå lært at hvis vi tar et tall og ganger med en vektor, så var det noen regler vi kunne følge. Så la oss først se hva er for eksempel minus 2 ganget med b-vektor for noe rart. Vel, da husker vi at vi måtte se litt på dette tallet. Vi kalte det t. Og her ser vi at t den er jo lik minus 2. Det betyr at lengden på den nye vektoren minus 2 ganget med b-vektor, den vil være absoluttverdien av minus 2 ganget med lengden på b-vektor. Så lengden her, den vil jo da være 2 ganget med b-vektor. Retningen, den vil være motsatt rettet. Så kan tegne med rødt. Minus 2 ganget med b-vektor, den vil være dobbelt så lang som b-vektor, men den vil gå motsatt vei. Så det går med 2 der. Dette er minus 2, 2b-vektor. Ja, la oss ta et lite eksempel til, og så skal vi kombinere noen regler etter hvert. Hva hvis vi tar en halv ganget med a-vektor? Hva blir det? Jo, igjen så ser vi at vi har en t her som er større enn 0. Det betyr at den nye vektoren, den er, vi peker i samme retning som a-vektor. Men lengden, den vil da være en halv ganget lengden til a-vektor. Så den her blir ganske kort, peker i samme retning, men den vil da bare være en halv rute. Slik. Så her har vi en halv ganget med a-vektor. Til slutt, la oss se på et litt sammensatt eksempel her. Hva får vi hvis vi tar minus 3 ganget med a-vektor, minus 2 ganget med b-vektor? Ja, her må vi tenke litt regnerekkefølge. Vi må ta multiplikasjon før vi tar subtraksjon. Så her må vi på en måte regne ut minus 3 ganget med a-vektor, og det vil jo være en vektor som er 3 ganger så lang som a-vektor, men motsatt rettet. Her har vi en vektor som er 2 ganger så lang som b-vektor i samme retning. Nå skal jeg bare tegne vektorene hver for seg. Så her vil vi få a-vektor. Den vil være slik. Dette er minus 3 a-vektor. 2 ganget med b-vektor. Ja, den vil være dobbelt så lang som b-vektor. Og peke i samme retning. Så her har vi 2 b-vektor. Så er det dette minustegnet her da. Hva gjør vi så med det?
Jo, det vi gjør nå at vi tar minus 3 a-vektor, og så plasserer vi denne 2 b-vektoren der hvor pilspissen på den første vektoren er. Men siden det et minustegn, da måtte vi huske også å snu på vektoren. Så da tar vi og gjør det her nede. Da har vi tegnet litt langt ned. Da har vi minus 3 a-vektor der. Og så skal vi da flytte denne vektoren til enden av den første vektoren, men den må snus på grunn av det minustegnet her, slik at den begynner der, og så går den 2 opp. Så da har vi minus 2 b-vektor. Det burde jeg kanskje skrevet på andre siden. Minus 2 b-vektor. Ja, og vektordifferansen her nå da, den blir som følger. Skal jeg ta den bare lilla. Det vil være fra starten på den første vektoren til pilspissen på den andre vektoren. Så den vektoren her, det er minus 3 a-vektor minus 2 b-vektor. Og nå ser vi har kombinert flere regler. Vi har tatt et tall, et reelt tall, og ganget med en vektor, både med a-vektor og med b-vektor. Og så har vi sett på vektordifferansen mellom disse to vektorene etterpå. Så slik kombinerer man altså de reglene vi har lært så langt.